Upsan, det var vist litt småglatt her på banen på Rudskogen. Vi skal ta en bremsetest I 60, 80 og 100 kilometer for å se hvor mange meter du bruker på å komme til null. Det kan være viktig å vite en dag det glatt og du må stoppe. Ja, og med Peugeot E308 så gikk det 38,96 meter fra 60 til 0. Helt forutsigbar bremsing igjen. Og Peugeot 308 stopper etter 62,96 meter I 80. Og I 100 så stopper det etter 108,71 meter. Veldig forutsigbar bremsing på I5 M60. Stopper etter 39,99 meter. Går noen rett frem igjen. Og ved full stopp 73,05 meter. Og rett frem denne gangen også. Og I5 M60 stopper etter 121,06. Dra litt mot venstre og stopper etter 36,23. Dra litt venstre høyre, men ikke noe stress. Og etter 63,27 meter så stopper Xpeng G9 fra 80 kilometer. Dra litt fra side til side nå og bruker 100 meter og 82 centimeter. Det nesten oppsiktsvekkende bra. Rimelig strak bremsing på Kona. Stopper etter 48,25 meter I 60. Det var vel ikke alt for imponerende det, Hyundai? Rimelig rett frem opplevelse det her også. Det stopper etter 86,74 meter. Og 23,64. I 80. Og 3,43. Respektabel lengde det. I 41,57 fra 60 til 0. Litt retningsustabilitet I long range på den testen der. 64,98. Seg litt inn med litt retningsustabilitet I starten. Og jeg stopper på respektable 106,68 I 100.
Og så er det ikke alltid sånn at det er en fordel å være liten. Selv de store bilene kan levere bra, og vi så noen litt overraskende tall der. Alle tallene får du selvfølgelig i artikkelen på elbil.no. Og husk også å følge oss på YouTube. Abonner selvfølgelig. Hvis du lurer på noe, legg igjen et spørsmål i kommentarfeltet. Husk å følge med på det som vi skal gjøre videre. Det blir masse stoff fra vinterhesten 2024.